alle sammen, nå sitter jeg her igjen for å lage en ny sminkevideo til dere. I dag blir det en veldig kort sminkevideo hvor jeg skal vise dere hvordan jeg lager den klassiske eyeliner-linja på meg selv. Jeg vet at veldig mange jenter sliter med det, og fordi at denne videoen er veldig etterspurt, så bestemte jeg meg for å gjøre det i dag. Og jeg håper virkelig at dere lærer noe av det jeg kommer til å gjøre nå. Det er veldig mange metoder du kan gjøre denne linja her på. Jeg er personlig veldig glad i å gjøre det uten tape. For de av dere som ikke har hørt om det, så kan du også bruke en liten tapebit før du begynner å lage en linje, for da får du veldig like linjer. Så om du ønsker å lære dette, så får du bare fortsette å se denne videoen, og jeg håper at du lærer noe av det og liker det.